I dag så tenkte jeg at vi skulle ta og prate om noe som betyr ekstremt mye for meg. For selv om at denne kanalen her ikke er en typisk gaming-kanal, noe som du finner plenty av på norsk YouTube, så betyr ikke det at jeg elsker gaming. Men på den andre siden så har jeg på en måte aldri sett på meg selv som en som er sånn superseriøs innenfor gaming. Men helt fra barndommen min, når jeg fikk en Nintendo 64 i julegave, så har spillet alltid vært en stor del av livet mitt. Og derfor så vil jeg lage denne videoen på kanalen min, der jeg snakker om mine 10 desidert favorittspill gjennom tidene. Og det er mye på grunn av måten disse spillene har formet meg på fra den tiden når jeg var 8 år gammel til den dag i dag nå når jeg er 26 år gammel. Spillet har lært meg utrolig mye, det har lært meg å bli mer moden, og det har gitt meg utrolig mange fine stunder. Så når det er sagt så foreslår jeg at vi setter i gang med denne topp 10-liste over mine 10 favorittspill. Tiendeplassen er innenfor en sjanger av spill som jeg vanligvis ikke er så vant til å spille med. Og som jeg vanligvis ikke er så veldig begeistret for, og når jeg skulle sette meg ned med dette spillet, så var jeg mildt sagt skeptisk. Men jeg trengte ikke mer enn sånn 2-3 timer, og så var jeg frelst inni dette spillet. Det spillet jeg snakker om er selvfølgelig Mass Effect 2. Det er vanligvis ikke det jeg spiller mest ut av, for å si det sånn. Og jeg husker at jeg prøvde meg tilbake i 2010 på det første spillet Mass Effect, men jeg synes ikke det var helt min greie, for det var bare masse lange menyer, jeg skjønte ikke en drit av det, og jeg la det vekk etter en halvtime. Når Mass Effect 2 kom ut, så fikk det kjempebra anmeldelser, så jeg tenkte at ok, jeg skal sjekke det ut, jeg skal kjøpe det til Xboxen min, og så får vi se hva det her blir til. Og jeg husker den sommerferien jeg endte opp med å sette og spille det, var en meget fin sommer. For det å bli kjent med Jack Shepard og resten av mannskapet som du da plukket med deg etter hvert som spillet går, var en formidabel opplevelse. Og så følte jeg at spillet klarte å finne en fin grense mellom det heavy science fiction, heavy drevne spillet som har fullt av menyer og ting som du aldri bør skjønne det på. Mot en litt mer casual-delen for de spillere som kanskje ikke er vant med den sjangeren, men som vil komme inn i det og få en taste av det avanserte, men også ha en taste av at det her bare er et kult spill. Og Mass Effect 2 var derfor en fantastisk spillopplevelse som jeg anbefaler alle å spille. Selv om at ikke du har spilt første spillet, du må ikke ha spillet det for å nyte toa. For å nyte toeren, ja! Der var vi i gang med en analvits. Good joke. Året 2002 er et historisk år innenfor gaming. Det var dette året Nintendo bestemte seg for å lansere GameCube. Og GameCube var da etterfølgeren til Nintendo 64, ikke sant? Her skulle de love bedre grafikk, det skulle bli mer realistisk, og kontrollen var bare og til GameCube så kom det da etter hvert ut et spill som jeg skulle bruke sikkert flere hundrevis av timer i. Og spillet jeg snakker om er selvfølgelig Super Smash Bros. Melee. Og dette er et av de desidert beste spillseriene til Nintendo. Her tar de altså da alle slags mulige Nintendo figurer, sett dem på en bane og så skal de da slåss mot hverandre. Det blir litt det samme som hvis du skal se for deg at du har en sånn debatt om at, ja, sånn Donald Duck og Mickey Mouse havner i en slåsskamp, hvem hadde vunnet da? Nintendo realiserte dette med Super Smash Bros-serien, ikke sant? Her kan du sette Mario og Luigi på samme bane og de kan fight. Og det som er kult med denne spilleserien er det at det handler ikke om hvor mye liv du slår ut av fienden din. Det er ikke sånn at ok, han er fri for liv, så da dør han. Her handler det om å slå hverandre ihjel til at de har en så høy prosent at de flyger ut av banen ut av det minste lille sparket. Clue er nemlig det å holde seg på banen og ikke bli sparket ut av den. Og hvis du hadde to eller flere kontroller til stede, så var det mange timer der man kunne sette og bli sur på vennen din fordi at de var bedre enn det. Personlig så har jeg aldri vært en stor fan av skrekkspill, rett og slett fordi at jeg lever meg alt for lett inn i spill. Som dessverre gjør at jeg blir en pysatt lita jente på 6 år som blir å ha PTSD livet ut. Men dessverre så var det altså da sånn at i 2009 når jeg hadde en Nintendo Wii som bare støva ned for at de aldri kom ut noen bra spill til den, så var det et spill som jeg beit meg merke i, rett og slett fordi at jeg hadde aldri vært borti det her, og spillet fikk kjempegode anmeldelser, så jeg tenkte at ja, kanskje jeg skal gi det en sjanse. Og spillet jeg snakker om er selvfølgelig Resident Evil 4, altså da Wii Edition. Det var den versjonen av spillet der du kunne sekt med Wii-pointeren, ikke sant? Og jeg satt meg ned i Laman Lien i bilen, ikke sant? Vi hadde et mål, vi skal redde presidentens datter. Spillet hadde liksom alt jeg leite etter, ikke sant? Det hadde litt mer sånn voksent innhold, det var kule cutscenes, actionen var bra, og sektingen var on point med Wii-pointeren. Ikke snakk om de fantastiske, helt jævlig sadistiske bossene du møtte på underveis. Og dessverre så glemmer jeg aldri av første gangen jeg hørte lyden av den motorsaga som ble startet opp, og jeg skjønte at, ok,
Jeg er så jævlig down nu. Den skummeleste plassen i det spillet som bare skarer meg for livet, er når du kommer til siste halvdel av spillet, når du er inne på et gammelt sykehus som er forlatt for lenge siden. Og så går du i gang liksom med våpen, ikke sant? Yeah, Mr. Leon S. Kennedy, no bitches her som skal dø, eller? Og så hører jeg denne lyden. Når jeg tenker meg om, så tror jeg bare at jeg pakker sakerne og slår av det her spillet, for det takler jeg faen ikke. Det var så ille at jeg måtte få en kompis til å komme på besøk og sette i lag med meg, sånn at vi begge to kunne sette og pisse i buksa ut av det kapitlet her, for det var helt jævlig. Kjempebra jobba, Resident Evil. Dere ga meg jo ikke arr for livet der. Jeg var så jævlig sjalu på en kompis min som hadde en PlayStation 2, for på PlayStation 2 så kom Guitar Hero-spillene ut på. Og jeg så satt der med den jævla Nintendo Wii-en, kunne faen ikke spille Guitar Hero. Men det var helt til Guitar Hero 3 kom ut. Guitar Hero 3, Legends of Rock. Jeg tror aldri jeg har vært så god i et spill som jeg var i Guitar Hero. På online-delen av dette spillet så var det altså da sånne leaderboards, der du kunne sjekke hvor god du var i enkelt av sangene. Og så var det gjerne rangert etter land, og i enkelt av sangene så lå jeg på toppen, på ekspertnivået. That's right. Jeg var så god i Guitar Hero. Å ja, jeg var så god. Jeg kunne tappe introen til Through the Fire and Flames av Dragon Force på ekspert. Så hvis noen der ute selger en Guitar Hero 3-gitar som til PC, så gjerne si ifra så jeg kan få kjøpt av det, for at jeg har lyst til å spille mer Guitar Hero. Og dette spillet her visste meg det bandet som skulle vise å være mitt favorittband gjennom tidene. Pluss mye annen fantastisk musikk som jeg aldri hadde vært på tid før, og når du da måtte sitte og spille gitaren til alle disse sangene, så lærte du da sitt pris på hvor mye arbeid som faktisk ligger i de som spiller gitar på disse sangene. Så Guitar Hero, og for den saks skyld Rock Band, for de som er på den siden også, dette er de beste musikkspillene, og det er så synd at Activision var med på å melke ihjel dette Guitar Hero-konseptet. For på slutten så kom det ut sånn at 3 Guitar Hero-spill i året, det ble alt for mye, og det floppet til slutt, og ingen gikk å kjøpe det, fordi at, ja, Activision melket det. Men Guitar Hero 3 er fortsatt et fantastisk spill, og jeg elsker det. I mine yngre dager så hadde jeg dessverre aldri råd til en skikkelig dyr PC som kunne spille de beste spillene med den beste grafikken. Så jeg hadde veldig lyst til å spille Half-Life-spillene, men ikke sant, jeg fikk ikke spille de, for jeg hadde ikke en PC. Men det var til The Orange Box kom ut til PlayStation 3 og Xbox 360. Så når det kom ut så kjøpte jeg det til Xboxen min, sånn at jeg kunne spille Half-Life 2 pluss episode 1 og 2. Men så var det et annet spill med i den pakken også som het Portal. Og så spillet jeg gjennom Portal, og det visste jo det at wow, det her var jo dritkult med den twisten på slutten, ikke minst. Så når da Valve bestemte seg for å introdusere oss for Portal 2, da kunne jeg ikke fått å begripe det, ikke sant? Vi skulle få et Portal 2, men ikke sant, en ordentlig historiedel som skulle vare i mange, mange, mange timer. Så Portal 2 ble lansert, og jeg var hyped as fuck, og heldigvis så leverte spillet opp til den hypen. Det er et spill som får meg til å føle meg smart. For du er jente, ikke sant, du er fanget i et svært laboratorium, og du må rømme derifra, for det er en crazy, gal robot som er ute etter å drepe og torturere deg. Og alt du har i hendene dine gjennom hele forbannet spillet er en Portal Gun. Med dette så må du løse veldig, veldig mange puzzles for å komme deg videre i spillet, og for å progressere, og for å til slutt ta ned den gærne roboten som er ute etter å drepe deg. Ikke minst kudos til den fantastiske humoren, til den fantastiske dialogen som foregår i spillene. Og soundtracket til spillet er ganske fantastisk også, for ikke sant, når du skal løse en puzzle, så består gjerne denne gåten av flere forskjellige deler, ikke sant? Når du løser én del, så hører du bare at musikken legger på seg enda et lag. Så løser du enda en del, og du hører at mer av musikken kommer fram. Og måten de har mikset inn denne musikken på gjør at den på en måte blander seg inn i direkte i det du gjør i spillet. Sånn at det blir en helhetlig fantastisk opplevelse.
Hvis ikke du har spillet Portal 2, så anbefaler jeg deg også å gjøre det. Det finnes enda på Steam til en billig penge. Og spillet holder seg enda meget godt, og du må ikke ha spilt første spillet for å skjønne hva som foregår. Og jeg lover deg, du blir ikke å angre hvis du prøver Portal 2. Trust me. Det er ganske fantastisk at ennå den dag i dag i 2018 ser Pokémon ennå like relevant som det var tilbake på 90-tallet. Og i mine yngre dager så hadde jeg faktisk en gul Gameboy Color. Det var altså da en håndholdt liten konsol fra Nintendo, ikke med 3D-grafikk, ikke med noe fancy shit, det er bare en liten konsol. Med noen piksler på skjermen. Men på denne konsolen så kom det ut et spill som heter Pokémon Yellow. Og dette spillet her brukte jeg så jævlig mange timer på. Det å kunne fange nye Pokémon, slåss seg videre gjennom alle gymmene. Det man til slutt kommer inn i Pokémon-ligaen som var brutalt vanskelig. Dette spillet her kunne jeg ligge og spille i timesvis når jeg egentlig måtte legge meg fordi jeg måtte tidlig opp på skolen dagen etterpå. Men så var det jo en Articuno i den ene hula der, og den må jeg ha før jeg skal legge meg. Faen, hva er klokka? Å faen, nå klokka er tre, ja. Pokémon har en stor plass i hjertet mitt, og dessverre så har ikke jeg fulgt med på alle generasjonene som kom etter generasjon 1. Men så vil alltid de 151 originale Pokémonene være de som ligger tyngst inn i hjertet mitt. Hvis vi ser bort fra Nintendo, så må det beste spillselskapet i dag være Naughty Dogs. I 2016 så fikk jeg en PlayStation 4 av hun jeg bor i lammet, hun Marte. Og inne på PlayStation Store da, så fant jeg en pakke med tre spill. Dette var altså da de tre Uncharted-spillene som kom ut på PlayStation 3. Samlet igjen pakke, det var med 60 frames i sekunde, 1080p, ikke sant? Spillet var optimalisert for PlayStation 4. Og jeg tenkte at ja, jeg må gi det en sjanse, for at nå har jeg spillet Last of Us, og det var jo et amazing spill, så jeg må jo prøve Uncharted. Spillene. Jeg satt meg ned og pinet meg gjennom første spillet, som ikke er bra i det hele tatt. Men etter at jeg hadde fullført første spillet, så bestemte jeg meg for at ok, da skal vi sette i gang med Uncharted 2 Among Thieves. Jeg var redd, kanskje jeg var begynt å bli før voksen til å kanskje synes at spill var artig. Kanskje jeg var blitt den kjedelige, gamle, gråe kuken som faen ikke kunne sette pris på et spill. Men da jeg startet Uncharted 2 og begynte på det episke eventyret i Lamont Drake, så var det akkurat som at jeg var 12 år igjen, og at jeg bare ikke kunne gjøre noe annet enn å spille dette spillet. For du spiller altså da som han Drake, som da må reise verden rundt for å finne en gigantisk skatt. Det er som en slags moderne og mer episk versjon av Indiana Jones. Jeg tror det beste minnet jeg har fra dette spillet, det er når han Drake våkner opp i en sånn liten landsby langt opp i fjellet hos et eller annet folkeslag som jeg ikke husker navnet på. Når han våkner opp, han er syk og svak, for han har nettopp krasjet på et svært tog, og så må du som da spilleren bare går gjennom byen og observerer folket der, og ikke sant, måten de reagerer på det som er kommet dit. Det var bare noe med det øyeblikket, det var liksom en fin pustepause for resten av actionet som ventet i dette spillet, og jeg følte akkurat den sekvensen der var det som gjorde spillet perfekt for min del. Og ikke minst alle de fantastiske actionsekvensene som skjer underveis. På et tidspunkt så må du slåss mot et helikopter mens du er et rasende bygg. Og hvis det høres kaotisk ut, så er det nettopp det. Ah, crap! Men er det noen som nailer det konseptet, så er det Naughty Dogs. Dette spillet her vekt ungen i meg til livet igjen, og dette spillet her, jeg elsker det. Sarah! Move your hands, babe. I know, baby, I know. Listen to me, I know this hurts. You're gonna be okay, baby. Stay with me. Og når vi snakker om Naughty Dog, så må vi jo da selvfølgelig snakke om spillet The Last of Us.
I utgangspunktet var aldri jeg en sånn Playstation-type, ikke sant? Jeg har alltid hatt en Xbox og en Nintendo, men jeg hadde aldri en Playstation. Men det var inntil sommeren 2013, mener jeg på. Jeg så anmeldelsene til spillet The Last of Us begynne å renne inn, og alle ga det 10 av 10, og alle sa at dette var det beste spillet ever. Heldigvis hadde jeg nettopp fått feriepenger fra jobben, så jeg tenkte at ok, jeg skal kjøpe meg en Playstation 3 kun for å spille dette spillet. Og det er den beste investeringen jeg har gjort ever. Er det noen som kan jo fortelle en historie gjennom et spill, så er det altså da spillselskapet Naughty Dogs. I dette spillet så spiller du som han Joel, som dessverre møster datteren sin i løpet av den første halvtimen i spillet. Det er en stor zombie-invasjon, ikke sant? Alle mennesker blir smettet, vi må sprenge herifra, vi må skyte folk i hodet for å drepe dem, ikke sant? Alt det faenskapet der. Så, når spillet starter for real, så er det da 20 år senere inn i zombie-apokalypsen. Så nå er det altså da 20 år siden at han Joel har møster datteren sin, og han Joel kommer da i kontakt med en jente som heter Ellie. Kluen med Ellie er nemlig det at hun vet nok er immun mot dette såkalte zombie-viruset, ikke sant? Så jobben til Joel da blir å frakte Ellie over hele USA. Det blir som en stor roadtrip på hest, på bil og på fot til fots. Og underveis så lærer han Joel da å bli kjent med Ellie, og Ellie blir kjent med han. Og sammen så skal de ut på et fantastisk eventyr. Hvis du kaller deg en seriøs gamer og ikke har spillet dette spillet, så er ikke du en gamer. Og jeg husker at dette spillet var så bra, det rørte meg på så mange måter, at med en gang jeg var ferdig med det første gangen, så startet jeg på nytt igjen, med en gang. Hvis det er sånn, du setter på kanten av sofaen gjennom hele dette fantastiske spillet. Hvis ikke du har spillet det, som sagt, så har du gått glipp av noe utrolig. Året er 1998. Hun mamma kommer inn med et spill som heter Zelda. Jeg og søsteren min satt oss ned med dette spillet på Nintendo 64-en. Jeg skjønner ikke en dritt av det som foregår i spillet, for jeg kan ikke engelsk, og her er det veldig mye å lese. Oi faen, kan ikke vi hoppe lenger? Hva er greia? Må jeg gå for å hoppe? Hva er det som skjer? Det er et drittspill. Hvem som gidder det her? Jeg gidder ikke. Jeg vil spille mer Super Mario. Heldigvis var det da noe i hodet mitt som bestemte seg for at nei, Ole, kanskje du skal prøve The Legend of Zelda Ocarina of Time litt til. Dette var i en tid der internett ikke spoilet spill for deg, fordi at internett var ikke en greie da. Til vanlig så var det sånn at jeg og storesøsteren min, vi pleide å gjøre sadistiske ting mot hverandre. Jeg kunne for eksempel gå rundt med en saloflaske og ta salo ned gjennom hele trappa, sånn at når hun da kom sprengende ned trappa, så ble hun at dett ned trappa. Lille meg skjønte jo ikke at det her kommer mest som synes til å ha liv ut av søsteren din, men ja. Men dette spillet her fikk meg og søsteren min til å sette oss ned i lag i sofaen, der hun satt og leste all teksten og oversatte den for meg, mens jeg var han som satt med kontrolleren og spillet. Og i lag så lærte vi oss historien rundt Hyrule og Zelda. Og husk at vi brukte sånn 3 måneder på å komme oss igjennom den første delen av spillet når du er et barn. Nå er spillet snart over. Vi skal spreng til slottet. Vi skal redde prinsessa. Men hva faen er det som skjer? Det blir så jævlig dårlig vær her. Og det er da du innser at, åja, vi er bare halvveis ute i spillet. For nå blir du voksen, og nå blir alt mye vanskeligere. Og verden er en helt for jævlig plass nå. Vanligvis når du har vært i landsbyen med slottet, så ikke sant, alt er så trivelig når du er barn, ikke sant? Alle søng og alle har det bra, de fred på jord. Så blir du voksen, ikke sant? Jeg har gått 7 år, og du da skal liksom gå ut fra kjerka og komme ut i landsbyen igjen. Ja, når du er barn, så det der, det er sett inntrykk på deg. Dette var lenge mitt tidenes favorittspill gjennom tiden, ikke sant? Jeg tror vi brukte sånn 1 år på fullførspillet, for det var så jævlig langt. Du må tenke så mye, og du kunne ikke gå inn på internett for å finne svaret på den gåta, og hvor du skulle gå inn etter det, og for å finne det. Nei, dette måtte vi finne ut av selv. Men dette spillet lærte meg dette med oppdagelsesløst. Og ikke minst, dette spillet lærte meg engelsk, som gjorde at jeg ble veldig god i engelsk. Dette spillet gjorde at jeg ville ta noe mer enn bare Super Mario, ikke sant? Mario Party, woo! Jeg vil ha noe litt mer seriøst da. Jeg vil ha noe som jeg kan gå i dybden i. Noe som er vanskelig. Noe som gjør at jeg må tenke. Dette spillet gjorde meg frelst på The Legend of Zelda-serien. Og dette spillet var lenge mitt favorittspill. Helt til! Året er 2017, og dette spillet kommer ut på Nintendo Switch.
og Wii U, men hvem faen spiller det på Wii U? Og dette spillet her hadde altså da lovet at de skulle revolusjonere hele Zelda-serien. For dette forrige Zelda-spillet, som da het Skyward Sword, som kom ut til Nintendo Wii, var mildt sagt et skuffende spill. Og så er det sånn med Zelda, at ikke sant, det kommer bare et nytt Zelda-spill i mainline-serien, sånn hvert femte, sjette år ish. Det er en ganske lang ventetid. Men med dette spillet sa Nintendo da lovet at her skal du kunne utforske hele verden fra starten av. Hvis du vil, så kan du gå og slåss mot siste bossen her og nå, hvis du tror du har nok krefter til det. Pointet med hele spillet er det at du har fullstendig frihet til å gjøre hva faen du vil. Og det er sånn at nå i den dag i dag, hvis jeg hadde en tidsmaskin, så skulle... Nei, jeg skulle ikke ha besøkt noen store, berømte personer. Jeg ser noen Elvis live. Nei. Jeg vil spole tilbake til 3. mars, første gangen jeg startet opp dette spillet og opplevde hele denne fantastiske verden som spillet viste jeg atter en gang. For nå går jeg bare rundt og håper på at jeg kan bare glemme så mye av spillet av som overhodet mulig, sånn at jeg kan sette meg ned om ett år og spille på nytt og ha glemt av det aller meste. Sånn at jeg kan oppleve hvor fantastisk det var atter en gang. Dette spillet her gjorde at jeg satt i flere timer på flere dager, der jeg bare får rundt og utforske, ikke sant? Sjekke hva var oppe på den fjelltoppen, hva er der oppe, hva er der borte? Lurt lenge på, liksom, er det her det beste Zelda-spillet ever? Og så tenkte jeg til slutt at ja, det er det. Da må det bety at dette er mitt favorittspill gjennom tidene, for at Ocarina of Time har lenge vært mitt favorittspill, men dette spillet her tok kaka. Og det er bare noe med hele stemningen i dette spillet, når du plutselig bare går mett på natta ut i skogen, og du ser en svær drage der borte. Hva faen er den dragen? Og jeg har utelukkende kun gode minner fra dette spillet, og jeg synes at alle de 10 av 10 poengene dette spillet fikk, er så fortjent som det går an å be. Så ja, hvis du lenge har vært i tvil på om du skal kjøpe deg en Nintendo Switch, så gjør det, bare for å spille Zelda Breath of the Wild om så hva. For med Zelda-serien så er det ikke sånn at du må ha spilt de andre spillene for å skjønne hva som skjer, for et hvert Zelda-spill er et nytt univers, bare i Zelda-universet. Og jeg gleder meg veldig til å se hva Nintendo skal gjøre med det neste Zelda-spillet, for de kan ikke gå tilbake fra dette open world-konseptet som de startet med Breath of the Wild. For dette var absolutt noe Zelda-serien trengte, og dette var absolutt noe som Nintendo mest. Og derfor så er Zelda Breath of the Wild mitt favorittspill gjennom tidene, i hvert fall per dags dato. Men hva faen er det jeg står og påstår her, ikke sant? Dette er mine favorittspill, det er mine meninger. Det kan jo hende at du er helt uenig med meg. Kanskje du setter Minecraft på første plass? Hvis du gjør det, så håper jeg at du blir nedkjørt av en Volvo. Men hva faen vet jeg? Jeg er jo ikke noen profesjonell spillkritiker eller noe. Men jeg bare vil lage en liste basert på alle de fantastiske spillopplevelsene jeg har hatt siden jeg var 8 år til den dag i dag som 26 år gammel mann. Uansett så vil jeg i hvert fall takke deg for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, ta sleng igjen en feit og våt tommel opp. Abonner på kanalen hvis du er fettig ny her, og så sees vi i neste video.